Jeg heter Berit Jakobsen og bor i Vinjedsvei, som ikke er så langt herfra. Og jeg er 81 år. 5, ikke for fort! 6. Jeg gleder meg til hver tirsdag, og jeg trenger også trene. Du blir ustø når du blir eldre, og det synes jeg har hjulpet veldig på disse månedene. Når vi er ferdige da med hver øvelse, så har jeg så lyst til å danse, for det er så fint alt sammen. Og så er det jo kaffe og et samarbeid på. Veldig mange hyggelige damer og herrer.